Dette representantforslaget fra Fremskrittspartiet omhandler avviklingen av åpningstidsbestemmelsene, herunder avskaffing av den såkalte Brustad-bua. Lov av 24. februar 1995 nr. 12 om helligdager og helligdagsfred, eller enklere sagt og bedre kjent som helligdagsloven, den slår fast at faste utsalgssteder som hovedregel skal holde stengt på søndager og andre hellig- og høytidsdager. Fra denne hovedregelen er det en rekke unntak, blant annet for utsalgssteder som selger blomster, planter og andre hageartikler, og utsalgssteder som i det vesentlige selger kiosk eller dagligvarer, og som har en samlet salgsflate som ikke overskrider 100 kvadratmeter. Den såkalte Brustad-bua. Denne merknaden som jeg nå refererer til, og som omhandler dagens praksis og referanser til loven, det er faktisk den eneste merknaden som det er enighet om i familie- og kulturkomiteen. Og jeg ønsker derfor at det enkelte parti orienterer kort om sine merknader i saken, siden at det er så stor uenighet som det er. Og jeg går ut fra at fraksjonene i familie- og kulturkomiteen selv også ønsker å gjøre det. Etter at åpningstidsloven ble opphevet i 2003, så har det ikke vært statlige begrensninger på åpningstida på hverdager. Denne endringen den var helt nødvendig, og de endringene som ble gjort den gangen har gitt oss mer fleksible og lokale løsninger. Høyre mener at den såkalte Brustad-bua ikke er hensiktsmessig, og at den har ført til en rekke tilpasninger som hverken gagner forbrukerne eller som gagner næringen. Det samme gjelder unntakene for utsalgssteder som i det vesentlige selger blomster, planter og andre hageartikler. Høyre og Frp ønsker en bedre tilpasning av åpningstidene etter brukernes behov, og dagens unntak mener disse partiene kan virke konkurransevridende og en unødvendig regulering av varehandelen. Høyre mener det er viktig å ivareta arbeidstakernes rettigheter, samtidig som det foretas en liberalisering av åpningstidsbegrensningene. En revisjon av lovverket for å åpne for søndagsåpne butikker vil gi mer fleksible tilpasninger som naturlig vil variere med bransjetype, sted, lokale forhold osv. Regjeringspartiene de støtter ikke endringene i åpningstidsloven, men Høyre forutsetninger at regjeringen vil følge utviklingen i kjølvannet av den endringen som er gjort, og at de ansatte i handelsnæringen vil få ivaretatt sine behov for helse, miljø og sikkerhet innenfor de alminnelige regler som gjelder arbeidsforhold i henhold til arbeidsmiljøloven. Høyre mener ut ifra dette at paragraf 5 i lov om helligdager og helligdagsfred bør opprettholdes. Men Høyre mener også at loven må endres sånn at det gis adgang til å holde åpent på alminnelige søndager, og derfor så foreslår vi i denne saken at regjeringen må komme tilbake til Stortinget og legge frem en sak om revisjon av gjeldende lovverk, sånn at det gjøres mulig med søndagsåpne butikker. Jeg ønsker å ta opp Høyres forslag.